som er sjukt spesielt med produksjonen vår Pippi Langstrømpe, er at vi for første gang, jeg noen gang har sett i hvert fall, hvis ikke vi i Disney World, så har vi live animation, dukkespill, digitale karakterer, som ikke er pre-recorded eller film eller noen ting. Det er rett og slett bare dataspill, som om det var en hånddukke, som var karakteren som veldig mange spiller dukkespill med. Så har vi da en controller som sitter med en PlayStation-aktig controller. Og så spiller han apekatten til Pippi, og han spiller ja, forskjellige digitale skuespillere. Og barna i salen kan få si at det er fra Smestad, og så kan pappa Langstrømpe svare tilbake. Smestad er et veldig kult sted, men det er en digital karakter som gjør det. Det er det vi smiter oss ut med om dagen. Ole Jakob som sitter her, sitter og lager kode, så det holder. Vi jobber dag og natt for å få alt til å spille sånn som vi vil ha det. Hei sånn, jeg fra Kreative Spill. Vi et spillfirma som har erfaring med Unity, som vi akkurat nå har brukt for å bidra til denne teaterproduksjonen, hvor vi håper å bruke 3D-animasjoner og todimensionale kulisser som reagerer på det skuespillerne gjør for å skape litt grann ekstra dybde til produksjonen på en ganske ny og kul måte.